Dus zingt ze zo'n R, ja? Ja, gott að vera hér, milt ykkur.
Det är alltid gott att vara om Herrens spår. Och vi ser man att lite hans namn högt. Och David säger, ger hans stora samma med er. Och om det är i Ketron och Körva eller Ebenezer i havn. Eller är det så är det alltid dejligt, underfullt och gott upplevelse. Upplyttande att vara samma om hans minner som han är själv och sätter oss då. Vi tar det så väl att börja vid omtryggf. Och vi får ta oss om trygg för imorgon. Då vill jag synder om att det är ett av tydningar mikla hodtäsche och i åren som är om trygg. Och utan trunna så vet jag inte hur det här steg till tjock. Det är inte så gott. Även är lust, god, kan flytta fjöll. Det kan kanske vara svärre och på spurningen kan trygg flytta fjöll. Og vi tar kanskje ødel av å sette dere hentet spørsmål, kan trygg flytta fjøll? Og hvis vi hoksa om spørninger om trygg, så kunne vi spørst era spørninger, hva er trygg til her et langt Horstaborgon? Hvorfor skulle vi tryggva? Så kanskje en av sinne mer djupe spørninger, kunne vi velja å tryggva? Nyttar det å tryggva? Kan trygg flytta fjøll? Hva er trygg som virker? En som heter Philip Melanchthon, han var samvirket med Martin Luthers. Han sier til her at trygg kan bytes ut tre steg. Trygg har tre steg. Det første steg til vitan, vi gjør oss vær og vi nækker. Det neste steg til undertøkket, vi tar under vi vise vitan som åkken, vår kunde. Og det tredje steg alle. Vi setter dere alle ut av dette her. Så kunne vi vennene til alle nikke og si, ja, men hatt er det som det snur seg om. Vi har sett Jesus og i andre noen henger det av krossen og frøkken. Vi er våre verre ut da. Og ja, han gjør det av frøkken. Og så setter vi dere alle ut av han. Og så la oss der blod av et frelst. Hvis vi så får hit etter fjøtlen, kan så trygg flytta fjøtlen. Hur ser det vi tog? Och vi skulle hitta så längt ut här i havnen så sitter vi att halvt glivorsnäs är flott ut i Nölsejafjör. Det blir till att flytta fjöll, men hade de inte trygg vad det är. Hvis vi får att googla trygg om trygg kan flytta fjöll så sitter vi rattliga negv. Vi sitter negv värsligt. Och ett, här som vi sitter det nog så ofta, det är samband med att vi som en liten tjau bjöar öron tjauen är utrott. Da har vi ofte hett hodet ikke til, her har vi denne møvelega. Og så kunne folk si, ja, men altså trygg kan flytta fjøtt, vi må trygg på pata. Vi skulle fra lesa tve kjent brot som snikva som etter her, vi begynner vi Marskos 11. Vi skulle lesa fra vers 19. Ta i så kvölde kom, før han ut ur stenen, men ta et her om morgenen, djengon fra vi, så ut her at fikutræet var følgende fra rådene. Ta myntes Peter til, og sier vi han, Herre Rabbi, hikk fikutræet som du banna i, det var det jo her, til følgende. Jesus svarer et her imen, heve trygg til god. Sannlig sier tikkun, tann og sier vi hette fjallet, litt til opp og kastet i heve, og ivast, ikke i hjertan, men tror at det verer som han sier, honom skal det vera så. Tog, sier tykkun, alt ut hit bi om og vil jeg hava, trygg vi at hit langa hava finnje det, så skal det være tykkun så. Hitt skriftbrådet leser vi i Matteus til 16, og vi leser fra vers 14 til 21. Ta etter så kom og til fölkje, kom med over til hans herre, fadla knæ for honom og sier, Herre, miskunna sine munnen, han er nyfall sjuko og pynest svarliga, ofta detter han i eld og ofta i vatten. Og jeg kom vid honom til lærersvennar tøyner, men der kunne ikke grøve han. Ta svære Jesus, to vantrun av rengvarga at hvordan lønge skal levere tja tikkun, hvordan lønge skal det tåla tikkun, fei mer drøngen her. Og han tala i herlighet til hans herre og ta for ytterlig anden ur honom og dronker hver grøtter fra som og stund. Ta for lærersvennar til Jesus, jeg så Jesus og sa, hvor kunne vi ikke rekke han ut? Han sverre i teivet, tog, tid er så vattentrunner.
Tu sannliga sier tikkun, hava til trygg som sinnapskott, kunne til sier vi etter fjall, flyt til hiane og heier, og det skal flytas. Og ikke skal være tikkun og møvelet. Vi sier ikke her at Jesus gjør det et godt tekjen, han rekker inn et eller annet, og så et ganske minne godt, han drep, eller han, han avlever et fikotre, han banna i døy. Og det sørste vi løser, det var om et sinnapskott. Og vi sier at Erastes i Marskos her sier han i kapittel 4, vers 1-3, og at sinnapskotten minne enn alt annet fra å gjøre. Så nå kunne vi dreie kontrasten her opp, etter luttla fra, jeg vet ikke om hvordan luttet det er, det er pikke luttet, etter pikke luttla fra, det kan flyte et fjall. Så sier vi kontrasten her dreier seg opp, eller ikke fra i kjolten, men trygg som et fra, kan flyta ett fjall. Är det inte vi säger, wow, eller säger, ha? Hver är vi tar vi ett lugga som trätcha här så här, kontrasten där upp. Men tid, tar vi läsa skriften här, så ser jag vid att trygg öppnar dyr till underverk. Trygg öppnar dittnar till underverk. Och vi ser jag mängan i skriften att ta god, ger under så är det att omkör er som tror. Vi kunde tänka några server, några brott, några dömer och gamla testament. Enoch, han tror gode och var tidigen bort. Noah tror gode och var bjärgar under vattlån. Abraham tror gode och han gjordes pappa och attarfäger. Och Sarah gjordes vid baden ett år. Och Moses, han tror gode och han kunde vittna om så avmätliga negv under. Han fører til faro, stakk hånden under falten, og han var spedalsk, stakk han atter, og så var han frusk. Og han opplevde det her tutsjo plavenar. Han opplevde at reia her ved forsundor, og han opplevde at slåa i steinen og vatter han gjorde. Og han opplevde daglig i øyemørsning at manna var er under, iver under. Josva, han tror gode, og murar Jericho fullt. Underfullt. Rick Warren, han sier til at God har sett all heimen opp og i et stivelde av loven, eller et hierarki av loven. Han sier til at troer loven, hun er hagre enn åttere loven. Nå kommer undren igjen. Ta omkort troer, så får troer loven til verska og gjør enda mer enn åttere loven meg der. Du troer loven til hun som får undre at hente. Så kan du spørre, gjør god under i det. Gjør under i det. Ja, sannelig. I råkning av flest av åkene som sitter her i frelst. Ta i en vei frelst, ta i en sal for i rom fra deg til liv, ta hendene et under. Det er det største under i alt. En sal for i rom til deg, fra deg til liv. Før jeg fyrt har to tamper til en trygg, så kan Gud gjøre underversk. Hva er så akkurat fjøll i det? Hva er tøyt fjøll i det? Hva er det som stender i veien fyret her? Hva er det som tidligst er forret her, og så er det at du misser sjøvnene, og alt stender stilt, og du slipper ikke vågjere? Kanskje Gud innskjer at at hun trygg skal tråka naturlevnar bort for at dette fjallet skal kunne flytast. God, han kan flytta fjall, og han hever flott negg fjall. Han innskjer flytta fjall. Vi er ikke et ivast og hesen her undermettet her som han innskjer gjør okkar av liv. Matthäus 13:8-7, og av til at jeg ikke tror honom, gjør han ikke neggvar kraftar gjør det her. Tryggven kan flytta fjall. Det er stendt skriva, og av sonnen sier etikken, om til sier vi heter fjallet, at det skal lytta seg opp og kasta seg i havet, så hender det. Det skulle bare ikke ivast, men tryggva fullt og fast at det hender. Alt det til by om, tryggva at det var fynt det, så skulle det få at det. At det var Marskos 11:23-24 og sitere og nødja sottmålan. Så det som vi sier her til det, at trygg, hun kan flyta fjall,
Men samstundes så synes jeg at det even som kan skapa deg. Det okkara even som skapar okkara fjöll? Og vi kunne ivast og sa, skulle vi nå slett ikke ivast? Kunne vi beina ivan ut? Og det er nek så strujast vi ivan. Det skal liksom ikke fære så nek vi nå, men jeg kan nevne et døm, vi hørte han sjåan, Paul Sundskjær, og det var samband, jeg kom også med det her placeboeffektene, og jeg er ikke lagt ned eller helseforøyning eller nekansåret, men tabletter som ikke visker til er kunstige. Paul fortalte at han er ved i et eller annet vilt løp, rann og kommer fram og en mann som var mer eller mindre stegger opp av pynen. Og i sin nærmere spyr Paul, har du ikke noen pynestidland? Og Paul greier fra, jeg har omgått noen pynestidland, men jeg har noen salttabletter i lommene. Og han gav sin mann en tvær salttabletter, og han svølte der og drakk sin tur og lyttet løt at han så ørne hans han oppåt. Og så kunne jeg spyr, var dette trygg? Eller hva er det? Psykologi eller hva? Men hva er tøyt fjall i det? Det anker styrst ved sjuko? Det kanskje ensamme som tøyt fjall i det? Det strongt? Det økonomiske trobeleggere? Det kanskje trobeleggere i familiene ved anker av bøttene noen? Det konflikter? Hva er akkurat fjallet? Hva er ditt personlige fjall som du stender i fire, som er en avbjøving som i visker for større til at makta? Hva skal du si? At jeg synes ikke underværk om min liv. Så kan vi spørre, hikker du ved egen av øtta, eller hikker du ved kjøkken troeren av egen? Hva er det du oppgiver i livet noen? Eller hva er det som du helder? Dette her kan ikke brøytes. Hvordan helder du at Gud ikke at du skal begynne at bia for Jesus her? Hva er det ikke Gud at du skal gjøre og trygg? Jeg råkner at alle kjenner Høgna Johannesen. Jeg minns at han fortalte i seg ramende søvende om døtrene som var så sjuk, og det fyllte alt i hans lov. Det gikk fra lakna til lakna, og det var som et størst fjall som bare vaks, sa dem. Og han skilte lydig av oss når han ber til Gud. Men en av henne så følte han til at Jesus sier, hikk av meg. Høgni har bare hukt av sjukene, sier han. Hikk av meg, sier Jesus. Og Høgni sier at han kjentes som at han fikk en fri. En annen apologeter, lykke kjenter som Høgni, det jeg synes det fyrr, C.S. Lewis, han sier til jeg at han hei en av konus var sjuk, og han ber han ikke for konusen. Og han ber at hun skulle bli frusk, så opplevde han til jeg at hun andeist. Og da ble han spurt, ja, men C.S. Lewis, hva er nytt av det at bia? Det noen brøyding av bia? Og han sier, ja, her brøyding. Og hva er det så brøyding? Jo, Gud har brøyt med, sier Lewis. Hva er akkurat fjallet i det? Hva er tikkere fjall som samkommer i Ebenezer i det? Her var tid akkurat fjall. Det blir kanskje god skal lukke verst. Tykker det at han vil gjøre det? Røkker tid ødlån som tid vold og røkje? Det er med unge, familien, det er med eldre. Er jævn hva som man vil de engst? Onkur ser det kanskje som en fjall at det hendte for noen brøytinger. Og jeg må si at det var synder, jeg vet ikke hva jeg sier, Ørstkjemland, man kommer inn og man er vener ved å teke minnene opp på en måte, og så knapt så kommer korona, nå brøytes alt, nå er det på en annen måte, og jeg må bare vikeng, jeg har ikke vært i Ebenezer, så jeg heter her, så jeg visste ikke ordentlig hvordan jeg skulle geberda meg vi bor her, så da jeg drutte, så stappet jeg byggere nye ro her. Og da fikk jeg noen eier at det var så slett en innsaudi, men hva? Og så var det at jeg minnes da jeg var i Bethesda. Da ventet jeg sin røvult, at man er finnet etter her, og så kom jeg rundt ved denne spann, jeg helt annet, nå skulle pengene ro her, men her skulle det alle byggere nye ro. Så for som brøytinger er fjallet, her skjer for noen brøytinger, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre vitt der.
Og hvor kan det ikke bare være som det alltid har vært, heldig man? Og med en andre halte, ja, men altså, nå har korona givet kun høve til at gjøre noen justeringer. Så fjellene kunne være så mange. De kunne være så ymmisk. Vi kunne bia til Gud. Tid bia, og få ikke tog til bia ytla, sier Jakob, for jeg spytler til borster og lysten tykkere. Vi kunne bia i rørene. Gå god, let alt genga vel, kjø ødlån, alt tog. Ja, men så er vi dekka inn, da. Vi kan ta frem bøn. Hon är väldigt utflatisk. Hvordan kan Gud svära sig i bönerna? Och om han svärar ändå, hvordan i världen skulle vi veta att han svärar åkara bön? Kvart händer om vi bier mig i törkeliga? Så händer det att vi för att bier mig. Då vi vet upp det i bönarsfären. Vi ser att han svärar minare bön. Vi bonas mig. Vi höra god grejare. Och vi kommer honom där. Och kvart om vi bier samman. Jo, vi etter hverandre røren, og vi bønner sammen, og vi kommer gode nærre sammen, og dette er for å mynte dere bønner mer. Og om vi så lett ikke bære sammen, vi bære bære sammen, og er vi tørkelig, så er sannløsen det en større fyrig at vi får oppleve at Gud gjør underversk. Vi opplever at et krutsk i Ukraina i det, og vi øtast, og vi talte at det er størst fjall. Kanskje det er ikke lengt borster, og ikke vi var ikke nøy okko. Og man snakkar om makter i heimen. Men tid, hvis vi tid leier på 600 og 93, så sykker vi at James Montgomery, han skriver, bøn gjæra rujes største makt. Tid, vi tar et gang til hessa største makt gjæra enn her. Jeg kan nevne døme her vesterfra. Det er ikke så nøyt, men jeg halte det egentlig avhåverst. Det var så snar att vi har haft badnafester och nu kör de och många är. Och så för några år sedan så hörde det lukas som utvattnade och här kom man inte på det. Och så hällde vi, okej, vad gör man? Skulle bara droppa dessa festerna. Er tog en färre frater, skulle flyta där eller vad? Då valde vi att ta sig samman och det var helst en av kvinnorna som kom just ner och tökligt uppskott. Kvärt vi ett vitt färre att bya. At Herren skal fylle hus i bøtten. Og omgå vi kanskje enn mer i tørkjel. Læt dere by etter at vi får 100 bøtten inn. Og hvert ødt samkommet gjør det spent og vidt for å by. Og Herren fører til versk. Han rysker jo jokken, og vi gjør det spent. Og hvert hendte, her kommer, i minst 101, 102, 105. Her kommer 100 bøtten, og vi kunne si halleluja. Det er et tørkjelig, en utørkjelig bøn som vi var sammen om. Og vi finner at vi tør ikke litt bønarsvær. For å ta med noen siden, nå har jeg langt nevnt korona, så står vi litt som ivande. Hvordan gjør vi det? Hvordan gjør vi det nå? Man er trillevande, og vet ikke, og til nekvar søver, og vi der vestre, vi kunne si at vi takker Gud for korona. Tog spurtes nek. Vi hadde en tinstrid levo i Sørvei. Alla lever var avlust där, Sarepta och Ärasteir och omkring i Atlasar, Negvot Atlasar till Tyskland. Men bostad ur att corona var så stunk och flera tryggvande i höttene samman och så att det är lätt att kunna hava en lever västra. Jag vet att det var eisen i Suri och flera städer i följon. Och hända levan, hon var alltid gå och föräldrarna tog sig av samman och till som var av oss i levan så att det är jämn. Alltså här är inte ungdomsarbetet i Vavmål. Lätt att kunna färra och hållt vid ett ungdomsarbetet. Vi maktade inte själva och hinner maktade inte själva, men samman kunde vi göra det. Och samman har vi haft det här nu i två vetrar, det som vi kallar för plattform, som är ett ungdomsarbete som är välsignat. Och vi har upplevt att Herren är frälst. Han är frälst och gör det här. Det är underfullt och störst att uppleva att Herren svärar bön. Vi tar ett gång till gärarens största makt. Kunde vi uppleva underverk med det, Sverige är det. Det är underfullt att veta att Herren viskar och att han kan flyta fjöll. Så gå åt hit, ha gott mod och lycka i bön till Herren och han ska svära och kalla bön. Jag ska ända visa ner, det är sent ett vers att säga att
som nevner etter om at flyta fjöll, og til det kjenta verset i 4 Korint 13, 2, om jeg så har vi alla trygg, så jeg kan flyta fjöll, men har vi ikke kærlega, så er jeg ikke. Vi skulle bia. Himmels Fader, takk og pris deg for et året til livande og høy kraft. Takk deg for at vi har kunnet være sammen i morgen om hans underfulle minner, som viser oss noe annet hvordan større nøye tog inn i møter oss. Takk deg for at du har frelst oss, Herre, fra en avgjørende fortepelse til en avgjørende himmel, Herre. Større kontraster, da vi ikke har suttet her. Takk for at vi kunne se om han, djøvet her dørd og lov og alle han heier. Takk for at du virker inn i det, Herre. At du er sydret trønene, og at du er livende, og at du elsker oss, og at du ønsker at vi skal se om vi oss, Herre, og at vi skulle fylte at vi er her. Takk for alt, og vi gleder oss kan anstäcka och ta in händer och hända dig igen och det som handlar om Jehova vid inkärsta bia för ett hem som högt är skett att du ska leja här. Signa till och kan anstäcka och ta in ruiga och dyra navn. Amen. Ja, takk for det igjen. Da enda vi som sanns ikke noen mer Nu tjundra og trøyholdrus. Salmon vir stilt fyr Jesus.
Så i kväll var det Sarepta möte klockan 18. Här där vi syns jag sälja Sanchez Sarepta efter någon.